folkens, og velkommen til andre episode av Frambu-TV. Ikke første, nei, men andre. Det er så hyggelig å se dere igjen, og tusen takk for alle de fine tilbakemeldingene som vi fikk av dere etter første episode. Det satte vi stor pris på, Camilla. Vi setter pris på det. Vi lager jo ikke TV-en for oss selv. Nei, det gjør vi ikke. Det er jo du som ser på at vi laget det. Ja. Første aktivitet i dag, Anders, det vet jeg at du har grua deg litt til. Nei, da. Vi har snakket med en ganske kul dame som bor i Trondheim, og som både har dans som lidenskap og jobb. Og hun har sagt ja til å være din mentor. Min egen mentor. Din egen mentor. Det er trygge hender. Ja. Du er heldig der, altså. Ja, hun skal snakke litt om dans, og hva dans betyr for hun. Ja. Og hvordan jeg skal lære meg dans. Og nå kan dere få se hvordan den samtalen gikk. Jeg heter Elen Øyen, og bor i Trondheim. Jeg har bodd i Trondheim i 20 år, opprinnelig fra Surnadal på Nordmøre. Og jeg er etter 40 år. Og ja, det skjer man ikke nå, men jeg sitter i rullestol fordi at jeg er født med ryggmargsbrokk. Du er første gjesten på Frambu TV. Gratulerer. Gratulerer. For en ære. Vi deler jo fra før en lidenskap. Det heter Rosenborg Ballklubb. Det stemmer, ja. Det er riktig. Du er jo Vålerenga. Ja, jeg er Vålerenga. Manchester United mest, da, men ja. Det er veldig hyggelig å være i Trondheim nå, Ellen. Ja. Dere får lange og tatt en kaffe. Ja, absolutt. Og du skal lære meg dans. Det kan jeg få til. Ja. Har du sett Anders danse før? Nei, det tror jeg ikke. Vi kjenner nok henne litt fra før, så vi har nå vært treftes på noen tilstillinger, men jeg tror ikke det har vært dans på de. Nei. Kanskje vi skal begynne med det? Ja, det kan vi begynne. I gang. Så bra. Men Elen, hvor lenge har du danset? Jeg har danset siden 2005 i danslaboratoriet i hvert fall. Jeg har prøvd litt dans på forskjellige arenaer hele livet, litt sånn svingkurser og sånn. Men i 2005 så begynte jeg i danslaboratoriet. Og det åpnet en helt ny verden for meg da. Ja, likte du dans fra før, før du begynte på danslaboratoriet? Ja, jeg liker det, men det var litt sånn nøytralt, kanskje. Ja. Det var helt ok, men det var ikke noe sånn yes-dans, det er det artigste som finnes, kan du si. Det var ikke noe lidenskap eller noe, men det var noe jeg gjorde sånn på fest og sånn. Når du sitter i rullestol, så blir du litt sånn populær, da, vet du. Da blir folk nysgjerrig på hva som det er å danse med meg, da. Så det var mye sånn, når du kommer litt ut på kvelden, så var det litt sånn gått på en spesiell min, kanskje bare, å, jeg må danse med det, og så slengte jeg meg litt veggemiddel og sånn, og så, ja. Litt sånn danser jeg med. Men danselaboratoriet, hva er det? Danselaboratoriet er en gruppe som da, som sagt, helt er i Trondheim. Vi er en gjeng med ulike kroppede dansere, som vi bruker å kalle det, altså vi er en gjeng med forskjellige kropper. Det er både folk med og uten funksjonshemming, både profesjonelle og amatører. Så vi er en sånn smeltedigel av forskjellige folk. Og det er stort sett, eller det er voksne dansere. Jeg bruker å si at vi er et sånn idealsamfunn i miniatyr. Skulle ønske at samfunnet var litt sånn, at vi er så likestilt som vi er i den klemtoriet. Det er samtidsdans vi driver med. Så det er dansekunst, kan du si, moderne uttrykk. Jeg driver mye med improvisasjon. Så hun, venninna mi, drev og maset på meg om at jeg måtte bli med. Jeg bare, nei, jeg får ikke til. Det var noe sånn jeg var ferdig. Jeg begynte med, jeg får ikke til. Alt var skummelt. Nei, jeg vil ikke. Og så, jo, du må. Så ble det liksom sånn at jeg får og så på en forestilling, da. Bare for å se hva det var. Og det var liksom noe sånn helt annerledes heller noen ganger skitt før, for at jeg har aldri skitt på en måte folk med og uten funksjonshemming være så likestilt på scenen da. Og det var dem som ikke har funksjonshemming, er ikke noen sånne hjelpere spesielt, eller noen sånn, er ikke noen assistenter på scenen, eller noen sånn, vi alle sammen er helt likestilt.
Men hun klarte å overtale meg til slutt, hun var venninna mi da. Så begynte jeg nå på en øving, og jeg ble med på en øving, og tenkte sånn, fortsatt, jeg er så flink. Jeg vil ikke hjemme hjem. Men så var det liksom sånn, nei, det var noe som drev meg, det var så artig, fordi at et tøkt uttrykk, det var så fint, det var så kunstnerisk uttrykk. Estetikken bak det var helt annerledes. Nei, jeg må fortsette selv om det er skummelt, for det her kan bli så bra. Ja. Og liksom, ja, 15-16 år etterpå, her er jeg nå. Fortsatt. Ja. Det er så kult. Men er det sånn at denne lidenskapen din til dans, har det, altså sånn, det startet jo med en hobby, men har det også nå blitt en liten jobb? Ja, for meg så har det det nå, for at siden 2009 så har jeg haft et tett samarbeid med Tone Pernille Østern, som var grunnleggeren av danselaboratoriet. Så vi har rest rundt mye, både inn- og utland, og hilst foredrag, og forelesninger, og kurs, og sånn, om danselaboratoriet. Der vi forteller litt om hva danselaboratoriet er, og så underviser vi litt i forskjellige arenaer, og hele workshops, ja, viser i praksis hva vi driver med, og får med dem som altså, vi får med deltakerne på de forskjellige plassene. Det er ikke bare at de sitter og ser på oss, men de blir med selv. Det er mange som sier sånn at de tykte det var så skummelt det her, at de tror mest ikke blir med, men så når de ser hva vi driver med, så er det litt mer, ja, men det her var ikke så skummelt. For det vi driver med mye improvisasjon, som sagt, og så er det mange som da får en sånn aha-opplevelse at, åja, kan det være dans det her, selv om det er litt sånn, det kan være ganske enkle øvelser, det kan være ganske få bevegelser og lær å være dans. Det er det også i på en måte i opptredningen vår, så er det skal ganske lite til før det blir fint da, kan du si. Og så er det, ja, det, både i undervisningen vi driver med og i danslaboratoriet selv, så er det trygge rammer, kan du si. Og det er kjempeviktig. Og, men da må vi skylle litt på lærerne på den norske skolen, for jeg synes ikke de gir mestring. Nei. En skritt fram og en tilbake. Nei, det var feil. Det er jo veldig mye feil og rett for deg i dansing. Det er nettopp det, ja. Og sånn er det ikke i danslaboratoriet. For der er det vi selv som sitter med ideene, og så viser vi det vi har inni oss. Og så det går ikke an å gjøre noe feil. Det er ikke noen lærer som sier nei, nå gjorde du feil. Men Elin, du som da er, jeg vil jo si at du er profesjonell danser da. Altså, hva vil din viktigste rolle for Anders da, som nå skal prøve å lære seg dans, lære å like dans? Hva er det viktigste han må gjøre nå, liksom, når han skal gå i gang da? Konkret og grunnleggende med å bare, du kan bruke en kroppsdel. Hva kan du gjøre med en hand for eksempel? Det er så mye, mye kreativt du kan gjøre med en kropp. Ja, for eksempel. Anders kan det. Der gjorde jeg en øvel. Det går an å bruke i forestilling. Eller med hauet. Hva kan man gjøre med hauet? Mm. Hva er kroppsstedet nå til? Ja. Mm. Også, ja, som sagt, tilbake til det man ikke, at man ikke kan gjøre feil. Ditt uttrykk er det som er viktig her. Jeg har faktisk sett noen som danser med fingrene. Ja. Og det er jo litt viktig å snakke om, egentlig, fordi at i danslaboratoriet så er det plass, som sagt, til alle mulige kropper. Sånn at, altså, om du har elektrisk rullestol og omtrent bare kan røre på en finger, så kan du fortsatt danse. Mm. Altså, så lenge du er i livet, egentlig, så kan du danse. Det er liksom filosofien i danslaboratoriet. Og det er den ulikheten i danslaboratoriet som er drivkraften. Det er motoren i hele danselaboratoriet. Det er ikke bare greit at vi er forskjellige, men det er drivkraften, kan du si. Det er så fint. Jeg danser både med og uten musikk. Jeg kommer sikkert til å vise frem litt sånn forskjellige videoer sånn etter hvert, som jeg har forstått at det skal bli delt litt videoer. Så da får du noe sånn litt eksempel. Men det er mye sånn, litt sånn abstrakt musikk, moderne samtidsmusikk, eller elektronisk musikk kan være ganske mye. Eller uten musikk. Men vi har også en forestilling der vi bruker mye sånn mainstream musikk da. Mye sånn, ja. Det var for øvrig en forestilling som heter Stol på meg, der vi eksperimenterte litt med stoler, og så ble det litt en dobbeltknyttet med å stol på, ikke sant? Og så har vi med forskjellige stoler. Og der har jeg laget min egen solo, som da heter Stolo. Den heter Stolo. Kult!
Det var første gang jeg virkelig har med helt sånn min egen solo I en forestilling, så det var stor stas, og den har jeg jo vist I mange sammenhenger. Jeg liker noen improvisasjonsdelen klart best, for da det sånn rett eller noe feil. Men når vi da skal begynne å øve inn koreografi, da begynner jeg å bli frustrert og sånn stressa. For da det rett og feil, og da, liksom, da går det noe helt feil, og da liker jeg ikke den fasen. Men når jeg kommer over det, den skumle fasen, når jeg har begynt å leke med da, koreografien, da det artig igjen. Sand vel stengt nå fortsatt, for at vi ikke lov til å testere, så da har vi brukt Zoom. Ja. Den øvingstida, vi øver hver mandag fra 6 til 8, og da møtes vi på Zoom. Og det er mange begrensninger egentlig, men jeg har funnet ut at I begrensninger så det også mye nye muligheter, for nå driver vi å eksperimentere litt med skjermen, hva får vi gjort på skjermen? Mm. Og det går an å lage koreografier innenfor, eller å danse innenfor skjermen, du kan jo liksom gjøre litt sånn. Mm. Og proporsjoner, og være nærme skjermen, og langt under skjermen. Handene, altså, ja, masse muligheter. Så for meg så det mye muligheter innenfor begrensning, faktisk. Det viktig da, å se mulighetene fremfor å se begrensningene, da. Ja, det. Og for meg som har levd med rømmespråk etter 40 år, så det med å se muligheter, ikke begrensninger, det en sånn floskel, egentlig. Men egentlig prøver å unngå litt, men så I dans så det en liksom artig greie å seile alt, for at det, ja, funksjonshemming ikke noe sånn ulempe I danslaboratoriet, det er utrolig spennende med så mye forskjellige kropper. Det det som hele greia med danslaboratoriet. Mm. Dans og funksjonshemming det I livet mitt jeg føler mestret best, kan du si. Det mestringsarena. Danslaboratoriet og dans min kilde til selvtillit, kan du si. Sånn at jeg kan ikke se frem mitt liv uten dans nå, for det dit jeg går når jeg trenger å føle mestring. Så sånn I prosent så vil jeg vel si at danslaboratoriet og dans tar opp 90% av livet mitt mest, da. For at det en dårlig dag, så danser jeg litt på kjøkkengulvet. Ganske mange som ikke har funnet sin lidenskap, eller sin hobby, interesse. For du ble jo pushet litt på. Det var noen som måtte, jo igjen, du må være med, og måtte prøve å overbevise deg at herre liker du. Det krever litt mot å begynne med noe nytt. Eller, og, du skal jo lære deg å begynne å like ski, som det går. Ja. Ja, det krever, ja, det jeg kjenner at det krever mye. Ja. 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 Ingen har på en måte, det vitte dere som selvtillit, for jeg ser dans, selvtilliten min null. Mm. For jeg har en sånn negativ opplevelse fra skole, på en måte. Mm. Ski, har du noe selvtillit der? Nei, null. Null. Vi skal på en måte gå til en aktivitet og prøve å lære oss å mestre og få glede I det. Ja. Absolutt. Det som var et sånn vendepunkt for meg, det var første gang han sa at vi, Elin, nå må du prøve å improvisere, liksom. Og det bare, å nei, det får du ikke rett I. Det bare for de flinke profesjonelle. Og så fikk jeg en sånn oppgave der jeg skulle... det var en sånn... oppgave der vi skulle improvisere om kroppen. Temaet var kroppen. Og da tenkte jeg, får det ikke til. Men så fikk jeg så god respons etterpå. Og så tenkte jeg sånn, men herregud, jeg kan jo bare gjøre akkurat det jeg føler for innenfra. Det jeg som bestemmer noe som dette skal være. Det hvordan som nøkker det for meg. Jeg bestemmer min dans. Det ikke noen som kan fortelle meg hva som rett og feil. Det bare det jeg som bestemmer. Og da en uendelig mulighet til. Det opplever jeg sånn til meg da. På en måte når du visker, når ja, sånn fotball eller fisking eller andre hobbyer, så det rekrutteringen med kom som du Og det føler jeg jo, ikke for å dra en Rosenborg igjen, men kjernen det jo supporterne til Rosenborg. Og der også har jeg litt samme følelsen, for der det et mangfold. Ja. Eneste som krever at du synger for klubben din. Ja. Og mer rett det, på en måte. Og like Rosenborg. Ja. Og så det ikke Rosenborg som også har den godfoten? Godfoten. Den også, det er spark oppover, ikke sant? Og jeg grønne god. Ja. Vi er hverandre gode der, eller annet. Så kontaktimprovisasjon en greie, at vi har improvisert I lag. Vi har kontakt med hverandre, da. Og det
er vanskelig nå når det korona. Så da må vi tenke nytt. Det så bra. Kjenner du at du blir du motivert og inspirert nå, Anders? Ja, og det kribler litt i magen. Jeg synes det er litt skummelt. Men jeg hører på en eller si at det ikke går an å feile. Ja. Det hjelper veldig. Ja, jeg tror du har haft mye å fore med hvis du har vært med på en danselaboratorieøving, Anders, så tror jeg du har haft mer å fore med, eller du tror selv, skal du si, at du har ikke kommet til å være dømt, og du har kommet til å være heia frem, uansett hva du har gjort. Mm. Det en viktig del av danselaboratoriet, og bare, det noe med å åpne opp sinnet sitt, å åpne opp ideen sin om hva dans for det er mange som har en idé om tell til åt, og ja. 1, 2, 3, og vals, og sving, og sånn, men dans så mye mer allerede. Mm. Du har jo en riktig mentor her. Altså. Ja, det en grunn for at jeg ringer. Ja. Jeg er redd ekspertise. Men som sagt, jeg altså, en av danser, men like, en danser som ikke liker koreografi. Og det ikke sånn. Ja. Men det er det jeg tror er bra, da, og det kommer til å passe Anders ganske bra også, fordi at Anders liker ikke du liker å ha det litt fritt, ikke sant? Og det å danse en dans som improvisasjon, der kan ingen si til deg at nei, nei, du må ikke gjøre sånn, men du må gjøre sånn, altså. Er det lurt av meg å ta en sang jeg liker, og bare improvisere til det sangen? Ja, altså, hvis det føles, du må gjøre det som føles tryggest og riktigast for det, tenker jeg. For meg så er det godt av og til å være uten musikk, for det kan i hvert fall enkelte sanger kan være skikkelig sånn ledende. Så derfor så liker jeg godt å danse til abstrakt musikk, for da plutselig er det litt sånn pling-plong musikk, plutselig er det en lyd sånn, oi, det var en artig lyd, da kan jeg gjøre noe med det. For det synes jeg blir, det på en måte rører meg, for jeg synes det er så naken mange til filmene dine, det er så ekte, eller på en måte, ja, det er så kunstnerisk, jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare. Mm. Takk for det. Som publikum da, så må man jo da tolke, hvis Elin hadde danset uten melodi til oss, så må vi da tolke hva er det hun egentlig sier med kroppen i denne dansen som er uten lyd. Jeg synes egentlig det er utrolig, altså det er jo, det blir jo både dans, men det blir også poesi da. Mm. Ja, det blir det litt. Mm. Det blir jo nesten som et bilde. Ja. Det du ser eller betyr. Ja. Og eget personlig. Skal jeg bare på en måte danse det jeg føler for? Med eller uten musikk? Det kan du. Ja. Ingen fasit? Nei, det er så hva du føler blir mest riktig. Hvis du vil at jeg skal gi deg en retningslinje, så kan jeg det. Hvis ikke, så... Kanskje begge deler inn? Ja. Litt retningslinje og litt uten? Det går an det. Men altså, du skal danse her og nå, eller? Nei. Nei, senere. Senere. Ok, ja. Skal jeg gi deg retningslinje nå, liksom? Ja, det kan jeg da. Så jeg må tenke på det. Da kan jeg kan jo, for det spørsmålet om kroppen, så jeg fortalte i sted, det var en del av en forestilling, der vi har en boks med det publikum kunne legge lapper opp i der de har spørsmål om kroppen. Mm. Så jeg kan jo gi deg et spørsmål om kroppen, som du kan tolke med dans, da. Ja, hva... Når Rosenborg skårer mål, ja. Hvordan føles det i kroppen din da? Kan du uttrykke med dansk, hvordan føles det? Ja. Det var kanskje vanskelig, men... For det kan jeg jo kjenne meg. Ja. Hvordan vil du uttrykke det når Rosenborg skårer? Hvor lang skal danse morgen? Nei, det er helt opp til det. Den trenger ikke være alt for lang, en liten... Et minutt da, kanskje? Et minutt, ja. Får meg mye ut da. Ja. Så kan jeg filme. Jeg gleder meg sånn til å se det. Det blir artig. Det blir gøy. Takk for en fin prat, Elin. Og følg med på frambu.tv. Der kan dere se Elin danse. Yes. Takk for meg. Takk for deg. Takk for praten. Ha en fin dag. Ha en fin dag.
Det var Elen det, Anders. Det var Elen. Det er flott å ha med. Veldig. Så hyggelig. Og så heldig for hun at hun har funnet sin lidenskap. Mm-hmm. Og av og til så trenger hun jo en god venn som pusher en litt til en aktivitet hun kanskje ikke vet hun liker selv. Ja. Og at liksom et sånn tilfeldig møte da, på dansesenteret for 20 år siden kan føre til noe ja, som betyr så mye i dag, det er kult. Mm. Så jeg tenker at hvis man har en venn som pusher deg til å prøve en aktivitet du ikke har gjort før, så lytt til den aktiviteten eller også den vennen din. Så kanskje. Ja, gjør som oss. Prøv ut litt forskjellige aktiviteter. Ja. Kanskje ikke feil smak første gangen du prøver, men gi den en sjanse. Mm. Det skal jeg gjøre med dansing nå. Jeg blir for puls når jeg tenker på det. Jeg skal lage min egen dans, som Elen sa. Ja. Det finnes ingen fasit. Nei. Kan ikke gjøre noe feil. Nei. Det er dine regler. Mine regler. Og min personlige uttrykk for ja, kunsten. Jeg gleder meg. Ja. Au. Anders, ja. I likhet med at du skal lære deg å danse, så har jeg veldig lyst til å se dere som ser på danse. Ja. Hvis dere er hjemme på stuegulvet, eller på kjøkkenet, eller ute i skogen, og dere får lyst til å danse, så ta opp mobiltelefonen og lag en film og send det inn til oss. Camilla, vi har gjort en av kanskje mine store drømmer. Ja. Vi har laget et matprogram. Hvordan synes du det gikk? Jeg synes det var litt skummelt. Fordi vi gjorde noe hverken du eller jeg hadde gjort før. Det er ikke peiling i det hele tatt. Det var du som kom med ideen. Bratte bakken på akinga og noe sånn varme, farlige ting. Ja, men vi fikk jo innspill om å lage mat på bål. Ja. Og så tenkte vi at ok, nå må vi sette i støte. Jeg tenker jo at vi hadde klart å grille en pølse eller laget et ostesmørbrød i bakken, aluminiumsfolie også. Ja. Men siden vi er midtvinters kortreismat. Ja. Det er vi kunne isfiske. Ja. Vi hadde noen poteter og vi fikk litt olje på kjøkkenet. Ja. Og det ble varm. Ja. Så dette her må man aldri gjøre alene? Nei. Jeg skal aldri gjøre mer, i hvert fall ut. Jeg synes det var skummelt. Jeg synes dem på McDonalds som har utdannet serie kan få gjøre det. Ja. Men skal vi se hvordan det går når vi skal lage fish and chips? Fisha! Fra Kristiansund. Snurr film. Du har fisket abbor. Jeg har fisket abbor. Og vi har med olje og vi har med poteter. Så da skal vi rett og slett lage fish and chips. Fisha, som det heter Kristiansund. Fisha. Fisha. Åh, det blir godt. Jeg gleder meg. Jeg håper du liker det. Ja, jeg gleder meg til å smake. Ja. Vi har vært på butikken og kjøpt noen amandinepoteter som vi har tatt med ut. Det som er digg med disse er at vi slipper å skrelle dem, så vi kan bare skjære dem. Bare lager vi strimler, eller sånn pomfri. Kanskje vi skal ta de litt store. Og når vi skjærer potetene, så må vi passe på hvor vi har fingrene våre, så vi ikke kutter oss. Sånn. Når vi har kuttet potetene, så ser de sånn her ut. Som en pomfri. Skal disse potetene opp i gryta med olje. Bra, Camilla. Da har du laget pomfrien. Da skal vi bruke en kasseroll uten plastikk. For det blir ganske varmt på bålet. Så ikke smelter. Vi legger den forsiktig på. Da legger vi den på der. Så kan vi prøve å stå stødig. Der tror jeg blir bra. Vi trenger en del, Camilla.
Tror du det hyrer? Da har vi kuttet opp poteta. Vi har tatt oljen opp I gryta og varmet opp. Nå skal vi lage fisja. Abbor, det her ca. 20 minutter gammel. Fersk fisk. Det vi gjør, det at vi først får opp forvekk ryggen. Sånn, ryggfin. Så tar vi den bort bare. Vi kutter på siden. Og på andre siden. Tommelen nedi. Oi, oi, oi. Se på rungposen her da. Den kan vi frityrsteke. Og så går vi på andre siden. Så rett og slett river vi den ut. Herre skal bli delig. Da, Camilla, Da skal vi steke pomfrøen igjen. Yeah. Poteten skal bli til pomfri. Yeah. Herre har vi prøvd før, så vi vet ikke hvor lang tid. Nei, men vi må teste. Vi har ikke tatt med oss sånn superbra utstyr til akkurat dette, så neste gang så skal vi ha med litt annet utstyr. Ja. Skal jeg putte oppi? For jeg må være veldig forsiktig. Ja. Skal du stille der? Ja. Og opp med deg. Og opp. Jeg tror det blir kjempegodt, tenker jeg. Ja. Her må vi være forsiktig. Jeg skal være forsiktig. Ikke ta så mange av gangen. Slepp dem fint ned. Folkens, dere tror kanskje dere på McDonald's? Nei da, dere ikke. Vi bare frambekokket her. Se på her. Oi, oi, oi. Forsiktig med olje, Anders. Ja. Og nå? Ja. Oi. Oh, det lukter skikkelig godt. Ja. Kanskje jeg skal lage her etter, Camilla, når du ferdig med den lange skituren din? Ja, kanskje det. Sånn. Da har vi ikke fisk, men vi har chips. Ja. Og da er det fisken. Da er det fisken. Da kan vi putte opp her. Og så tar vi rogna. Ja. Det kjempegodt. Ja, det var alt for skummelt egentlig. Man må ikke gjøre det alene. Nei. Og så må man ha en sikker ting gryta kan må stå på. Gjerne da sånn gryrist, så at de står helt stødig, og så er bålet under. Og så kan jo begynne å brenne. Ja. Da må man bare fjerne seg. Så sikrer området at det ikke er noe brennbart rundt. Det blir veldig smakerik og god mat da, men det er litt... litt risiko. Ja. Da ser vi som fisken klar. Ja, her er tallerkenen. Det var rogn. Her kommer minstemann. Ok. Skål! Skål! Men... Det var kjempegodt. Et av mer, Camilla. Det var godt. Det var ganske sånn sprøtt. Og lett å spise uten å få med alle beina, synes jeg. Ja. For det jeg ikke så glad i. Og så prøver jeg med en pomfri. Til. Det ble veldig gutt. Og så tok vi jo rogn nå. Det må du smake, Camilla. Helt fersk og sprø.
Kamla, du må spise rågløt. Jeg klarer ikke. Ok. Nei, grei. Hæ? Ja, ok. Og for chipsen? Den var god. Vi fikk jo dette her som tips til å lage mat på bålet, og det har vi gjort nå. Og det funket så bra. Så takk for det, og fortsett å sende inn tips på frambu.tv. Bra, Kamla, den hadde du kontroll på. Ja, den jeg er god på den. Det var nydelig. Vi skulle hatt marmelade, vet du? Remmelade. Remmelade. Og litt krydder skulle vi også hatt. Det hadde vært helt perfekt. Men det var godt. Det var kjempegodt. Vi lager alt. Selv om dette var litt skummelt, så var det ikke fint. Det var det. Det var fish and chips, det, Anders. Jeg vil lage mer matprogram. Ja. Og da, hvis vi skal gjøre det, så synes jeg vi skal få litt tips fra dere der hjemme. For jeg er helt sikker på at dere har mange gode forslag til hva vi kan lage på bålet. Så vi kan lage Anders og Camillas vri på din favorittrett. God idé. Og Sala også ut der. Hvor skal du sende inn, Camilla? Du kan sende inn på frambu.tv, eller på Instagram, eller på Facebook. Jep. Nå skal vi over til mitt favorittinnslag i episode 2. Hva sitter vi på, Camilla? Akkurat nå så sitter vi på Setekjern på Frambu. Har du vært under her og badet litt? Ja. Jeg tappte jo den store snøballkrigen. Den store, den fant sted der. Ja. Og jeg vet at det er mange som savnet å se isbadinga i første episode. Men den isbadinga, den kommer altså i denne episoden. Ja, men jeg må jo bare si da, at jeg følte virkelig heiaropene til dere som ser på, da jeg var på vei ned i det iskalde vannet. Du ler, du? Nei, ja, dem trengte du, heiaropene. Ja, det gjorde jeg faktisk. Men jeg tok meg straff. Skal vi styr film, så får du se hvordan det gikk når Camilla skulle isbad 28. februar. Snurr film. Hjelpes! Ok. Hyttegrisen. Ok. Helga snill! Det var kaldt! Jeg fryser! Skru av! Yes, Camilla! Ja? Det var badinga! Det var badinga. Da kom jeg varmen. Jeg har fått varmen, og det som... Og du ble ikke forkjøla? Nei. Nei, bra. Og det jeg må si da med isbadinga, er at... det var jo fryktelig kaldt. Men da jeg fikk av meg det våte ulltøyet, og fikk på meg tørt og varmt tøy, så fikk jeg en sånn indre varme. Det var nesten litt digg etterpå. Oi! Ja, men jeg vet ikke om jeg skal gjøre det så veldig mange ganger til, men det var en god opplevelse i hvert fall. Men det var ut av deg selv opplevelse. Men Anders, hvis man vil isbade, så kan man ikke gjøre det alene. Nei. Nei. Jeg hadde jo med meg både deg og Stine og Markus ned på brygga, så jeg var trygg dersom noe skulle skje. Så aldri isbad alene. Nei. Og ha med deg tørt tøy til å skifte til etterpå. Og kanskje noe hjem til å drikke. Ja. Da andre episode gikk veldig fort. Ja. Det er jo så hyggelig å sitte her og prate med deg og prate med dere. Snart skal vi spille inn tredje episode. Ja, og da... kommer det en liten dans.
Ja, den, det kjenner jeg at jeg gleder meg til. Ja, jeg var håpet nok like den. Tusen takk for at du så på. Mm. Ha en strålende dag videre. Vi snakkes. Vi snakkes. Takk for i dag. Takk for i dag.